Her blir da en litt annerledes gjennomgang av oppgave 1.56 med tilknyttet enhetsformel. Det er fordi at innspillingen av denne krasjet, og da synes jeg det er viktigere at dere får en oppgave, en slags gjennomgang, enn at det blir en fullstendig gjennomgang sånn som jeg ellers spiller en video. I oppgave 1.56 som er knyttet til enhetsformel, så er det tre deloppgaver. Det er finne eksaktverdien til sinus til a når cosinus til a er lik en fjerdedel. Så får vi oppgitt at vinkel A skal ligge mellom 0 og 90 grader. Her er skrevet markert med rødt under, og det er for å markere at da er vi i første kvadrant. Og da må vi huske at i første kvadrant, så alle de punktene som ligger her på enhetssirkel, de har da positiv første koordinat og positiv andre koordinat. Det betyr at både cosinus til A og sinus til A er positive. Så her har vi at cosinus da er en fjerdedel. Så bruker vi enhetsformel, og vi bruker den først på formel sinus jan a er lik 1 minus cosinus jan a. Setter inn for den cosinus a som er en fjerdedel, og får 15/16. Vi vil ha eksaktverdien til sinus da, tar roten av sinus jan a, og da er det jo to løsninger normalt sett, pluss minus roten av dette svaret her. Så lenge vi skal da ligge i første kvadrant, så skal vi ha en positiv sinusverdi, så vi bare beholder den. Kvadratroten av 15/16, roten av 15 er et irrasjonalt tall. Roten av 16 er 4, derfor får vi denne verdien her. I B-oppgaven skal vi finne eksaktverdien til cosinus A, når sinus til A er minus roten av 3/5, og vi får oppgitt, her markert med blått, at A er mellom 180 og 270 grader, da er vi i tredje kvadrant. Både sinus til A og cosinus til A er negative verdier. Vi ser at sinus til A er negativ. Bruker enhetsformel på formen cosinus jan A er lik 1 minus sinus jan A. Setter inn for den sinus A-verdien som vi har. Får ut at cosinus jan A er 22/25. Vi skal være i tredje kvadrant for cosinus til A. Har derfor en negativ verdi. Roten av 22 er irrasjonalt tall, roten av 25 er 5, så vi får roten av 22 5/5. I C-oppgaven så har vi fått oppgitt sinus til A. Vi er igjen i første kvadrant, og vi skal finne tangens til A. For å klare det så må vi først finne cosinus til A, fordi at tangens til A er lik sinus til A, det er på cosinus til A. Bruker enhetsformel, finner cosinus til A, passer på at vi har en positiv verdi, for vi er i første kvadrant. Ta disse verdiene, deler på hverandre, og så får vi en del på roten av 19. Enhetsformel, cosinus jan u pluss sinus jan u er lik 1. Og så kan vi ha den på ulike former, på denne måten her, for å finne de eksakte verdiene. Jeg lar dette bildet stå fremme en liten stund, sånn at dere kan se igjennom denne oppgaven.